Og velkommen til min kanal. Hallo, og velkommen til min kanal. Jeg heter Katarina, men de aller fleste kjenner meg nok som Beautiful på TikTok, der jeg akkurat har fått 46.000 følgere. I dag det klart for en ny fact. Og dette her kan være litt skummelt. Jeg skal nemlig fortelle om 6 av verdens farligste steder. Hør på det her. Nummer 1. Dette her Death Road, som på norsk blir dødens vei, som en livsfarlig vei i Bolivia. Til og med lastebiler kjører bortover på denne veien her. Denne veien, som har brøtte stup på den ene siden, har ingen rekkverk. Ikke bare det masse ras i området, men det også tåke og dårlig sikt for bilistene. Men det som helt utrolig at denne veien over 4600 meter over havet. Til sammenligning Norges høyeste fjell bare litt over 2000 meter over havet. Det utrolig. Tenk at folk kjører her! Årlig dør det mellom 200 og 300 mennesker på denne veien. Denne veien brukes ikke lenger på samme måte som det den gjorde for noen år tilbake, så i dag det faktisk en turistattraksjon. Det vanlig faktisk for folk å sykle langs denne veien. Men veien fortsatt veldig farlig, og det mange turister som har dødd på den veien her opp gjennom årene. Over til sted nummer 2! Denne idylliske øya her ligger i Australia. Den ser kjempefin ut! Men det mange farer som skjuler seg på denne øya. Øya heter Fraser Island, og det faktisk mange turister som besøker denne øya, til tross for at den farlig. Øya nemlig ikke bare kjent for å være vakker, den også kjent for sine mange dødsfeller. For det første, man burde ikke bade i havet utenfor øya. Ikke bare det sterke og dødelige strømmer i vannet, men området rundt øya kjent for å være godt likt av hai. Og om ikke det skulle være nok, om sommeren kryr det av giftige brennmaneter rundt øya. Om man skulle være så heldig å overleve en svømmetur på denne øya, det ikke stort bedre på land. Ikke bare øya full av dingoer, villhunder som ikke særlig begeistret for mennesker, men øya kryr også av giftige edderkopper og pytonslanger. Altså, øya utrolig vakker, men jeg ville ikke reist på ferie dit. Det tredje stedet på lista North Sentinel. Det tredje stedet på lista den øya her. North Sentinel Island ligger like utenfor India. Og på denne øya holder en av verdens mest isolerte stammer til, nemlig sentineleserne. Indiske myndigheter til og med gjort det forbudt å besøke øya. Selv ikke den indiske marinen får lov til å gå i land her. Og det bare på grunn av urbefolkningen som bor der. De kjent for å være ekstremt voldelige mot folk som kommer i land på øya, og de har gjort det helt tydelig at de ikke vil ha besøk. Menneskene på den øya her lever nesten likt som det folk gjorde i steinalderen. De lever ekstremt isolert og med null kontakt til omverden. Forskere regner med at det bor mellom 50 og 150 mennesker på den øya, men det vanskelig å anslå hvor stor denne befolkningen her faktisk I 2018 reiste en misjonær til øya for å spre Guds ord. Dette ville ikke stammefolket ha noe av, og han ble dessverre drept. Det ikke bare for ens egen sikkerhet at det ikke lov å gå i land på denne øya. Det også for å beskytte urbefolkningen som bor der. Det kjempeviktig at ikke de blir utsatt for smitte fra oss, fordi de ikke har et immunforsvar som kan kjempe mot dette. Fordi øya så isolert, vet man veldig lite om folket som bor der. Men det forskerne vet at denne øya et av verdens farligste steder. Det jo utrolig. Over til sted nummer 4! Dette Death Valley i USA. Altså dødens dal. Dalen ligger like utenfor California og har fått navnet sitt fordi det det varmeste stedet i verden. Verdens høyeste temperatur har blitt målt i denne dalen. Og det på over 56 grader! Det helt utrolig. Dalen livsfarlig rett og slett fordi det kan bli så utrolig varmt der. Og det vanskelig for mennesker å overleve den varmen. Turister har lov til å besøke dalen, men det veldig viktig at de har med seg nok vann og nok mat og holder seg inne i bilene sine hvis det varmt. En annen ting som gjør denne dalen veldig farlig, at den utsatt for stormer og plutselig regn. Og siden det så tørt i denne dalen, fører dette plutselig regnet til oversvømmelser. Sted nummer 5. Denne øya utenfor Brasil kjempefarlig. Og den har fått kalle navnet Snake Island, eller slangeøya. Og som navnet tilsier, bor det slanger på denne øya. Slangene som bor her noen av de giftigste i hele verden. Men hør på det her. Det så mange slanger på denne øya at forskere anslår at det kan være opp til 5 slanger per kvadratmeter. Det helt utrolig mye! Og ikke bare det, men slangene opp til en halv meter lange. Slangene på denne øya lever av å drepe fugler. Og det helt ulovlig å gå i land på denne øya. Ikke at jeg tror noen ville hatt lyst til det heller. Slangene utrolig giftige. Giften deres så sterk at den kan smelte gjennom huden til mennesker. Går du i land på denne øya det nesten garantert at du dør. Og til slutt, sted nummer 6. Denne utrolig. Hvis jeg hadde sagt at det finnes et gigantisk brennende krater i Turkmenistan, hadde dere trodd på meg da? Hør på det her! Dette et stort brennende krater som finnes i Turkmenistan.
og det ikke uten grunn at dette krateret blir kalt porten til helvete. Dette svære krateret har brent i over 40 år. I 1971 skjedde det nemlig en drillulykke her. Sovjetunionen drillet, og de møtte plutselig på masse naturlig gass under bakken. Drillestasjonen kollapset, og det åpnet seg et stort hull med masse naturlig gass som lakk ut. For å stanse spredningen av gassen, tente de på hullet, og regnet med at brenningen maks ville ta noen uker. Men nå, flere tiår etterpå, brenner fortsatt dette svære hullet. Så det finnes et stort brennende hull i Turkmenistan. Selv om dette her en turistattraksjon, regnes det av mange som et av de farligste stedene i verden. Det utrolig. Ok, det var alt for i dag, dere. Tusen takk for at dere så på. Jeg håper dere lærte noe nytt. Og som dere vet, så gir jeg jo shoutout til en fra TikTok og en fra YouTube i hver video. Dagens shoutout går til denne flotte brukeren på TikTok, som legger igjen kjempehyggelige kommentarer som jeg setter veldig stor pris på, og til denne brukeren på YouTube, som kommer med gode tips. Tusen takk! Kommenter under hva dere har lyst til å se på denne kanalen her, og så snakkes vi. Ha det! På North Sentinel... Det tredje stedet på lista North Sentinel... Det tredje på... Det tredje... North Sentinel... North Sentinel... North Sentinel Island ligger like...